Ja, du har kanskje hørt det før. Nå gjør vi som de andre gjør. Vi hadde nesten begynt å miste trua. Men hele gjengen fikk en trang til å synge en gammel Cohen-sang. Og platesalget stiger, halleluja. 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 Her står jeg i en svett kvartett med ekskjæresten til Elin Tvedt. Og det er ikke noe å bli sjalu av. Er det rart man blir litt sår når en snørrunge på 18 år står og lirer av seg halleluja. Ned lite grann. Han tror at vi et backingband. Nå presser stemma, bør dere gå og skru av. Publikum bør tas med storm. Og hvem faen er egentlig Askild Holm? Og hva ble han med før han sang halleluja? Men det er en ganske grei moral. For drømmen vår var å bli intervjua. Her står vi med en sur gitar, like konstruert som Spice Girls var. Med klissete versjon av halleluja. Halleluja. Halleluja.